Han er ikke liten. Fisk nummer to, den satt. Er det en gull og røde dukfinten? Fy faen! Det er så fort, Henning. Jeg har andre kontakten allerede. Fy faen! Ja, nå skal vi klare å berge det oppe, jeg. Jeg håper det. Han var ikke noe artig. Greit, pen blanking. Å, fy fader, for et syn. Det er så bra. Det er helt rått. Ja, fy faen. Kanskje gå litt mer inn, Henning? Eller du gjør så akkurat som du vil, det er bare input. Ja, jeg tar imot input. Ja. Når den har dratt ut nå, prøv oss å bare måke den inn. Du ser brutalt. Måk nå, nå, nå. Måk, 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 åhå. En lite... Å, se den fisken der! Åh! Se på den! Jeg gråter da! Fy faen så rått! Åh, fy faen! Se på det heftige stykket der av den første fisk, da! Fy faen! Åh! Jeg vet ikke hvor mange kastet, så jeg trappet med. Uten at det er noe ekspert, flott fisk, så aner ikke jeg hva slags kjønn det er. De der er ganske brutt av. Se her, Henning, fy faen også! Hva tenker du nå, Henning? Jeg er så glad. Liksom gi en litt tid, sånn. Fy. Ja, sitte fast da. Skal vi prøve å få opp sluken, eller? Sluken, faktisk. Bobbelen. Men deep fit er i hvert fall noe vi alle har innsett at det er noe highboxen. Absolutt. Skjønner hvorfor den har vært litt populær blant noen. Ja, på Valla så er det vel, vi er vel enige om at det er sånn 2-2,5 meter dypt kanskje, på det dypeste her. Mellom 1 og 1,5 tror jeg er mest av området her. Ja. Sånn i dypfora da. Så da var vi egentlig veldig uenige da. Men det er ned mot 2, det tror jeg absolutt. Ja, ja. Det er jo noen ganger jeg ikke toucher bånd med de der deep runnerne som går på 2 meter. Nå har vi gitt området en god pause. Jeg kanskje ikke klassifiserer det som en god pause enda, men det nærmer seg en god pause. Bare la være å presentere noe som helst her, bare en liten periode, sånn at den kanskje... Jeg vet ikke hvorfor, men det er noen greier, tror jeg. Dette kan vi mye om, vet du. Helt grønn. Helt grønn. Like grønn som skogen rundt der. Ikke sant. Ja, så er det jo meldt regnvær i morgen. Hva tenker du om farge er det på? Flomvarsel. Det går noen kanter ut her. Nå er det bare steget litt da. Littegrann. Littegrann. Her er huken, her er vannet. Vannet er stadig økende. Se her. Det er like før vi har flåt og ikke gapa huk. Det er ikke barfot det går. Det gikk ikke faktisk per definisjon barfot, men vi stod på land i hvert fall. Hva er klokka nå? 5. Nå er det bare fortsatt brun, og vannsene har fått gått ned. Jeg føler jo kanskje det plutselig kan... Fy faen, der skjedde det noe, Ole! Litt ut av strømmen etter at dokk! Spearhead 110! Det er jo en knall farge, da! Ja, det er der vi har sett fisk hoppe flere ganger, både... Oi! Både... Jeg skal hente hoven, jeg. Jeg kommer ned dit, jeg. Å, fy faen! Det er så deilig! Altså, fy faen, de kreftene her, altså. Nå kommer han inn i bakhevet, ja.
Jeg tror det en glad gutt i enda av stangen der. Jeg tror den større enn du tror. Ja, det kan hende, ja. Altså, Spare Red 110, jeg vet ikke hva den fargen heter, men det litt blått, og det litt rosa, og det litt... Ja, jeg vet akkurat hvilken farge det Den har jeg bare... Jeg har bare en av dem. Litt jalla-filming av meg her, ja, vet jeg, men... Tror jeg skal tighte litt grann. Bremsen har blitt litt slakere på, han har spinn... Justert seg? Ja, han har det. Fy faen, hvor det krefter der inn, altså. Åh! Oh. Du kan stå der og kjøre, altså. Nå presser jeg. Det er det villeste. Det er det villeste. Oi. Ja. Nå er det laksen. Ikke kamera. Det gikk jo ja, til helvete med det klippet som vi releaset laksen til Ole i sted. Det var 2-3 sekunder av egentlig ingenting. Det var litt synd, men det her var... Det var prating, det var ekstase, og det var det bete her som levererte laks. Yes. Akkurat sånn som denne rigget med trøbbel bak. Jep. Det funket det. Saft suse. Henning har jo også hatt på Spare Red i dag. Det var 80-16 da. Yes. Samme plassen faktisk. Ja, han hadde etter på samme plassen. Stemmer det. Og elva på vei ned, og han driver og klarner opp. Klokka yes. Er vel 11-12 nærmer seg, kanskje han halv 12, tenker jeg. Halv 12 rundt der. Vi skal fortsette litt til, vi, utover natta. Så kommer vel Henning i tote, ja. Sover litt nå. Ja. Vi ødelegger og forstyrrer hele området til han kommer. Ja, så drar vi oss over noen timer. Jeg så den ikke opp og tok bete. Det var jo det kuleste. 65. Tok på samme bete som i går. Spare Red 110 S. Herlig, altså. Knopp laks. Knopp hår. Sakura Sardin OB 95S er det ikke, det er 110S. Ja, det var en nydelig opplevelse, tok rett ved land, få meter fra land. Så han kom og tok! Han tok han. Nå er de andre ute på butikken og kjøper grillmat. Kom på en G-fikk. Så satt jeg faen meg fisk, nå er jeg alene. Det blir spennende. Det er 1 centimeter. Fy faen. G-fix UV-trebbel i rumpa. Fy faen. Akkurat slipp inn ut. Nei. 6250 med hoven. 81. Nice, gratulerer. Jeg fikk jo bare tatt. Når du tenner på bål, er det viktig med tusj. We'll be right back.
fint hvis vi sitter fast ute, og da kan vi tvinne bladen rundt den her noen runder, og så bare dra, så skader vi ikke bladen, og så får vi enten opp etter, eller så får vi ikke opp etter. Jeg lot den synke litt. Jeg hadde et langt spinstopp, for jeg ser det bortler etter et eller annet som... Ser du den planke der? Bortler. Og det har jeg tenkt mange ganger i løpet av turen, men nå tok det fisk der. Endelig. Hva føler du nå? Nå føler jeg så mye glede. Jeg er sint. Det var veldig bra fokus. Jeg tror faktisk skal ta ut det litt grann, jeg. Han tok den der Sparehead 110, den samme som to av de andre har tatt på. Nå kjenner jeg noen krefter her, precis sånn. Nå blir den stående litt. Den bra, Ole. Tror du det? Fy faen, den gleden jeg føler nå er bare... Ørekem. Kan ha hardere brems, men jeg... Tror ikke jeg tuller med det noe mer. Nå har vi sett det begynne å... Nå har det begynt å hoppe fisken, så det jo tydeligvis i bevegelse da. Nå kan ikke jeg noe om laks da, men jeg antar at de da... Et eller annet som gjør at de... Ja, sola forsvant da. Som gjør at de har begynt å bevege seg igjen. For det vaka... Eller jeg mener du hoppet en del laks tidligere i dag, og så har det vært stille lenge, og så nå begynte vi å se noen laks oppe, og så bang, sa det. Denne var striere enn den der forrige, den jeg var alene. Den fikk jeg faen meg holden med en gang. Det så rått! Det så rått! Jeg ser bare et oransje bete. Fann, den der nydelig. Er det? Da, gå ut! Hvis du går ut der nå, så har du mer sjans på den. Så den ikke stanger i stenen her. Den er nydelig. For en gave. Faen meg pen. Så er det den fargen igjen. Ja, han er så klar sånn stikker. Fy faen, for fisk! Hæ? 7,7 var det det? 7,7. Nå får jeg noe strøm. Så. Ja. Nå dro vi inn. Jeg har ikke noe mer å si.